Endelig skal Lina ta tilbake livet sitt. Hun har slitt med en kronisk sykdom hele livet, noe som har gjort det vanskelig for henne å bevege seg. Nå er hun helt avhengig av en slankeoperasjon. Det er enkelte dager jeg føler at det hadde vært bedre om jeg hadde kappet av meg beina. For da hadde jeg i hvert fall ikke hatt noe hatt vondt i. Ja, fin gutt. Fin gutt. Ja, kom igjen. Linda Morg fra Geithus i Buskerud har sykdommen Ehlers-Danlos syndrom, som er så alvorlig at hun må bruke støtteringer på begge hendene. Hvis jeg tar dem av, så blir situasjonen helt annerledes med en gang. For da spriker de litt veldig mye. Og det, liksom, det der skal ikke være helt naturlig å gjøre. Sykdommen går på bindevev i kroppen som holder hud, muskler og organer sammen. Linda har opplevd enda større følger enn overtydelig ledd. Det er alt jeg har vært igjennom. Alt fra knekte armer, bein, kne ut av ledd, kjevebrudd, operasjoner. Hun har hatt god støtte i ektemannen Ariel i flere år. Flink er du. Prøver. Så der, ja. Jeg har jo misset ut på stort sett alt mulig hele tiden. Om det er turer, eller om det skal stå på ski, eller om hva som helst av fysiske aktiviteter. Så må jo hun sitte på benken, da. Da blir det jo til han ikke gjør sånne ting. Det reiser jo ikke på Norefjell for å stå på ski alene, liksom. Jeg prøvde jo å gjøre som alle andre. Jeg prøvde jo å løpe i skogen, prøvde å være aktiv. Det virka veldig dårlig. Det endte med knall, og da knakk jeg noe. Jeg vet jo det at vekta mi har veldig mye å si for bevegeligheten min. Og for det om jeg ikke har spist veldig mye, eller vært veldig usunn, så har vekta gått opp fordi aktivitetsnivået mitt har vært lik null på grunn av smerter. Veldig behjelpelig med en arbeidsstol. Hvis ikke så hadde jeg ikke stått og klart og lagd mat. For jeg blir for veldig fort vondt i både ankler, knær, hofter. Det er største ønsket mitt i hele verden, tror jeg. Være med mannen min ut og gå tur med bikkja vår. Det er en drøm. Jeg går jo veldig mye ture med bikkja og får sett mye fint og kosa meg. Og det er jo, ja, blir meg og bikkja da. Det blir ikke helt det samme. På grunn av kroniske smerter i leddene skal Linda nå slankeopereres. Hun er helt avhengig av en slik operasjon for å minske smertene. For alle de operasjonene jeg har hatt, så er vel det den jeg ser på som faktisk kan hjelpe meg. Kunne ta en butikkrunde med datteren vår, uten å bli sliten. Hvis jeg skulle være så heldig å få barnebarn, så vil jeg gjerne kunne være der for dem og ikke sitte i en rullestol. Det er masse jeg har å se frem til. Ting jeg ikke har fått gjort. Jeg har sittet stille i 20 år. Jeg vil gjøre noe. Jeg vil leve livet mitt. Selv om ektemannen støtte Linda, skulle han helst vært foruten nok en operasjon. Ho-ho! Jeg gleder meg masse. Du gleder deg. Jeg gruer meg litt mer igjen. Hvorfor det? Nei, operasjon er operasjon. Det har jo gått bra alle de andre gangene, så det... Ja, jo. Ja. Det går jo bra nå. Ja, det går en litt naturlig bekymring, tror jeg. Det er liksom selve operasjonen som jeg er redd for. Jeg får dessverre ikke lov til å være våken og passe på dem. Nei. Jeg får ikke lov til å være med heller, så bare sørg for å få navnet på han der i dypen som skjer i det, så ja. Skal vi finne ut hvor han bor igjen? Jeg håper det blir som vi har tenkt. Det er bestemt, ja. Det er du bestemt. Og da blir det jo det, da. Tur i morgen. Hold det her, da. Du, kan vi gå tur i morgen? Få dager etter operasjonen har aktivitetsnivået allerede steget hos familien Morg. Det blir bra, vel? Første dagen var jeg veldig sliten når jeg kom hjem. Men alt i alt så har det gått helt suverent.
Rolig, gutten min. Rolig. Rolig. Fin gutt. Gå opp, hent. Gå opp, hent. Det er helt skjønt å endelig kunne være med på tur. Endelig få kunne være ute og gjøre ting sammen med Aurel og Vincent. Det er en ubeskrivelig følelse. Jeg har savnet litt. Ja, vi savnet veldig. Gærne bikkje! Går det bra for deg? Gå opp her. Vi går opp der? To uker etter operasjonen er arbeidsstolen på kjøkkenet ikke lenger i bruk. Linda er 9 kilo lettere og får endelig drømmen oppfylt om å bli med ut på tur. Det er litt rart å kunne tenke på at jeg bare kan reise meg opp og gå ut av døra og faktisk gå tur. Det er fortsatt helt sånn uvirkelig. Jeg er mye bedre humør. I hvert fall. Det er jo første du merker. Hei! Hva fant du nå? Hei, ungen! Så er neste drøm nå, Aurel. Kjøpe bobil. Nå reiser rundt hele Europa. Først skal vi kjøpe klær til deg. Å, skal vi kjøpe klær? Mm. Så koselig.